Det er det mange som vil, men nei takk. Men takk, holdt jeg på å si. Du skulle si unnskyld, Gregar, for at du Jeg har ikke lyst til å rope. Å, fy faen, jeg har ikke lyst til å rope. Å, herregud, jeg har ikke lyst til å rope. Kanskje bare